dag, det her, når du var ung? Hvor gammel var du på det vilde der? Ja, der var jeg rundt til 23-25. 25? Ja, 23-25. Det var fantastisk. Minst, ja. Har du, hvor mange matcher har du gått? Hvilket årstall er det du snakker om? Hvilket årstall er det her? Ja, det her er 78. Ja. Det er Leif vi snakker med. Ja, Leif Henriksson, hva heter du egentlig? Leif Tiger. Leif Tiger. Du skal til USA også neste gang? Ja. Pennsylvania. Ja. Mars, april, mai. Mars, du, april, du vant matchen sist ja, gang, ja. Sist, de skal ha revansje. Du har vært en riktig hardslående mann før i gang i tiden. Du er så hardt ennå. Ja. Du er 60 år nå. Ja, ja, visst, men jeg kjører hardt på. Ja, det er jo fantastisk. Jeg treffer, når jeg ser Samson så får jeg motivasjon å gå opp og ta mesterskapet. Vi kan bokse sammen, du kan lære mye trikk, jo. Ja, ja, visst. Da sier du lykke til, da.